Ja, dette var nesten utrolig å sitte og høre på at Høyre snakker økonomien ned. Det noe Høyre har sagt gjentatte ganger, så det at vi ser at Norge har en særegen sterk stilling, og vi meget fornøyd med nettopp det, men vi veldig enige med komitélederen om at vi må være forberedt. Det vi forholder oss til en krise ute i Europa som langt sterkere enn vi noen gang har tatt over oss, og statsbudsjettet bærer vel egentlig preg av at det ikke finnes prioriteringer. Det regjeringens utfordring. Så jeg vil egentlig spørre finanskomiteens leder om han forholder seg til de tallene som nasjonalbudsjettet viser. Det viser at lønnskostnadene i Norge over 150% av våre handelspartnere, og de prognostisert til å øke. Det viser at produktivitetsveksten i Norge har falt. Vi lå foran våre konkurrenter frem til 2006. Etter 2006 ligger vi under. Vil komitélederen tilbakevise disse utfordringene? Michaelsen, vær så god. Her har vi da et nytt eksempel på at Høyre dessverre prøver å konstruere et bilde av norsk økonomi som jeg uenig i. Det ingen tvil om at situasjonen svært skjør, den usikker, og vi kan havne i en situasjon hvor norske arbeidsplasser igjen blir truet. Men det ikke riktig at produktivitetsveksten har gått dårligere. Hvis man tar snittet fra 2005 og frem til i dag, så den på linje med våre handelspartnere. Og det det som problemet, at for eksempel i innstillingen hvor Høyre da skriver hvordan jeg mener at de snakker Norge ned og skaper et alternativt bilde av hvordan ståa Skriver man for eksempel helt i starten av sine komitémerknader at Norge har et særnorsk høyt kostnads- og skattenivå. Vi ligger altså på gjennomsnittet av OECD når det gjelder skattenivå. Vi har ikke noe særnorsk høyt skattenivå. Det debatten da bør handle om jo, skal vi beholde omtrent et gjennomsnittlig skattenivå i OECD-området, eller skal vi kutte skattene med 10, 20, jeg vet ikke hvor mange milliarder man skal bli enige om på borgerlig side. Det det som svaret fra Høyre, nok en gang, Gundersen, vær så god. Ja, men vi har jo faktisk et særnorsk skattenivå som går direkte på det eierskapet som skal utvikle norsk næringsliv og norske arbeidsplasser fremover. Så det vil jeg også tilbakevise. Men det ganske oppsiktsvekkende at komitélederen går i rette med det som står i nasjonalbudsjettet, og det faktisk at produktivitetsveksten i Norge har vært lavere enn hos våre handelspartnere etter 2006. Og vi må jo legge til her at vi har også et lønnskostnad som høyere. Det krever faktisk at produktivitetsveksten også må være høyere. Og det synes jeg komitélederen snarest skal ta inn over seg, for der ligger Norges utfordring. Vi risikerer et todelt Norge, og det har også finansminister og statsminister så vidt jeg vet vært ute og advart mot. Dersom vi ikke klarer å løfte produktivitetsveksten i det norske samfunn opp på et nivå høyere enn våre handelspartnere, så vil de næringene som ikke lever av oljen få store utfordringer. Jeg vil nok en gang spørre, har finanskomiteens leder tatt inn over seg den utfordringen? Michaelsen, vær så god. Svaret på det ja, til de grader. Dette den viktigste saken for dette storting, for regjering, for det norske folk i året som kommer. Det derfor for eksempel regjeringen har ytret ønske om at vi på nytt bør få et solidaritetsoppgjør når det gjelder lønnsveksten til våren, nettopp for å unngå at vi kommer i en situasjon hvor norske lønninger vokser enda mer enn man gjør rundt oss, sånn at man ikke skal ramme norske arbeidsplasser. Men jeg vil tilbake til poenget om hvorfor det slik da, at Høyre forsøker å skape et bilde av at vi har et særnorsk høyt skattenivå, for eksempel, som man skriver i innstillingen. Det jo ikke riktig. Vi ligger altså på gjennomsnittet av det som rundt oss. Og når man snakker om konkurransekraft, som jeg vet Høyre opptatt av, ja, det jeg veldig enig i, veldig viktig. Men da må man også kunne legge til at vi har et veldrevet samfunn, høyt kompetent utdannet befolkning, gode rammebetingelser, stabile rammebetingelser for næringslivet, og det jo en av grunnene til at vi har Europas laveste arbeidsledighet.